Demanor er markedsledende på produkter innen materialhåndtering til det norske næringsliv. Kvalitet og sikkerhet er viktig i vår bransje, og vi fører de verdensledende Demag-kranene, som har en teknikk og en kvalitet som stiller en klasse for seg. Demanor er sakkyndig virksomhet og sertifisert i henhold til ISO 9001-2008 standard. Vårt produktspekter dekker alt fra de små, enkle operasjonene til de tunge, helautomatiske prosessene. Tungt eller lett, høyt eller lavt, komplisert eller enkelt. Med våre kraner er ingenting umulig. Din materialhåndtering, vårt ansvar.